faktisk en Super 8 framviser også. Mm. Man har jo filmet det, men så, jeg har jo ikke brydd meg med å ta... få gjort det vondt digitalt, så ja. Når du kan kunne bevart det. Fremdeles så kan du jo gå og kjøpe en ny lampe til framviser. Jeg har redigeringsapparat, sant? Så jeg har jo laget noe, en god del som det rullet ifra. Det var jo stor film da. Bra oppnå var små og sånt, sant? Så skjøt de sammen.